Kjell Erik Kvalse, og vi Margrethe Helser Andersen og Anne Kristiansen. Vi skal bare før vi begynner å snakke presisere at vi representerer ikke utdanningsdirektoratet her i dag. Vi representerer kun oss selv. Det vi som har tatt initiativet til presentasjonen, og det vi som har laget den. Allikevel så har vi jo naturlig nok en lojalitet til utdanningsdirektoratet, siden vi begge involvert i arbeidet med å lage eksamen. Og de språkene som i rødt, det gis undervisninger og opplæringer. Man må også minne om at alle de språkene her har den samme læreplanen. Og vurderingsmatrisen, den også lik for alle fremmedspråkene. Jeg kan jo bare si sånn i forhold til det, jeg vet ikke hvor det ble av, hva det lukket, kanskje ikke det, men å snakke om at, der, kinesisk vekst i Sverige, og det også i sterk vekst i Norge sammen med arabisk. Aldri litt mer feil å si eksotisk, kanskje, men eksotisk for oss. Ja, når det gjelder hva som tillatt å bruke av hjelpemiddel på eksamen, så i språkeksamen alle hjelpemidler tillatt, unntatt internett og andre verktøy som tillater kommunikasjon. Og for norsk, samisk, finsk, vanspråk og fremmedspråkene heller ikke oversettelsesprogrammer tillatt. Det som har kommet nytt inn, som et element på eksamen i alle eksamener egentlig, jo at skolene har lov til å isolere IP-adresser med noen hjelpemidler. Det var litt, kom litt overraskende på sensorkorpset i fjor at for eksempel Wikipedia tillatt brukt på eksamen, regioner innad i Spania. Hvilke temaer har vi berørt på kultur og samfunn? Musikk, YouTube, moderne medier, fotball, festkultur, kjønnsproblematikk, graffiti og politisk kunst, bøker, arbeidsledighet, økonomisk krise, miljøproblematikk, by-land-problematikk, overgangsritualer, blitt på forsøksordningen på nivå 1, som handler om Latin Sanjera. Og hvis vi tar med årets oppgaver, så handler det om mat, språk og selvfølgelig mer. Vi vet at eksamen brukes aktivt i undervisning. Mange lærere bruker disse eksamene både til å øve på skriving, og de bruker den på heldagsprøver. Etter hvert så ligger det jo så mange besvarelser ute at veldig mange modererer og modifiserer disse tentamene, men forandrer på det. Hvis vi skal gjøre dette helt konkret og titte på de oppgavene som dere har fått utdelt her, og litt hvorfor vi kom fram til dem. Det jo litt sånn, de oppgavene lages jo av mennesker, ikke av maskiner, så det litt naturligvis de som sitter der har påvirkning på hvilke temaer som blir tatt opp. I fjor så var det veldig masse i media om grensekryssinger mellom Mexico og USA. Det et tema som vi var veldig engasjert i alle sammen. Vi fant boka til han Morten Strøksnes, Tequila og dagbøkene. Han bare anbefaler til alle hvis dere ikke har lest den allerede. Så vi dag, og det de som skal få anledning til å vise sin kompetanse i faget. Men det også jo naturligvis mest med tysk og fransk, som liksom, det kan ikke begynne å sammenligne oss med matematikk og sånt, det noen andres jo. Men jeg tror vi kan jo konkludere med at vi liksom tok noen nye skritt, og elevene de fulgte egentlig med. Og så var eksamen over. Hva skjer da? Tomrommet i livet, rett og slett.